Jeg har brukt mesteparten av den siste måneden til å se en serie som jeg trodde egentlig aldri hadde tenkt å se. Jeg hadde hørt mye om den, men jeg har aldri bare suttet av tid til å faktisk gidde å se denne serien. Men det var en YouTube-video som bestemte seg for å vise alle de gode tingene med å se denne serien, så da tenkte jeg at ja, jeg får gi den en sjanse da. Og den serien er Gotham. Og som jeg sa i Wonder Woman-anmeldelsen min, så er jeg veldig lei av denne nye DC Cinematic Universe-greiene, for jeg klarer bare ikke å bry meg om det. Og det er litt trist, for jeg elsker alt som har med DC. Nei, glem da, jeg elsker alt som har med Batman å gjøre. Screw DC, DC er kjedelig og uoriginalt, eller, ok, det var en løgn, men Batman, that's the shit. Og jeg tror det har noe med at jeg har vokst opp med disse filmene. Jeg har en guilty pleasure for deg, jeg har en guilty pleasure for deg, og deg synes jeg er kjedelig. Og du er helt ok, tror jeg. Jeg husker ikke. Og så har vi dere helt nydelige filmer, som er Mona Lisa av superheltfilmer. Og så må vi ikke glemme disse nydelige spillene, og fyttegrisen Batman har så mye bra. Men når det kommer til Gotham, så... Jeg gidder ikke å se dette her. Hvordan kan en Batman-serie være noe som helst gøy når det ikke Batman er med i da? Ok, kanskje Bruce Wayne er med i da, men han er jo ikke Batman ennå. Oi, hva slags video er dette her? Jeg tror jeg får sjekke dette her ut. Holy shit, han der så kul ut, ass. Vent litt. Kanskje jeg har lurt meg selv? Kanskje det ikke er Batman som gjør at det er kul, men skurkene? Vent litt. Er det ikke skurken der? Er det ikke skurken der? Og, nei, jeg er ikke så glad i de skurkene der. Holy shit. Jeg har lurt meg selv. Det er jo ikke Batman som gjør Batman gøy, det er jo skurkene. Hele høydepunktet i The Dark Knight er jo Joker, selvfølgelig. Det gir jo så mye mening. Og etter jeg skjønte da, så innså jeg at, ja vet du hva, jeg får sjekke ut Gotham. Og jeg angrer ikke. Det eneste er at når jeg var ferdig med Gotham og skulle sjekke YouTube etter ulike WatchMojo-filmer om da, så er det selv med ingen store YouTube-kanaler som snakker om denne serien. Er det virkelig ingen som har sett denne serien? Det er jo en serie som jeg føler egentlig alle Batman-fans bør se. Til og med jeg, som ikke er sånn kjempeglad i krim og politikk, engasjerer meg i første sesong av Gotham. Så siden tydeligvis ingen har sett denne serien her, så kan jeg komme hit med hvorfor egentlig du burde sjekke ut serien. Det er ikke den beste serien jeg har sett, men det er såpass mange gøye ting her, og såpass mye underholdningsverdi, at jeg føler at den som kjeder seg en trist dag under koronaen, bør sjekke ut denne serien her. Og ja, dette her er en spoiler-free zone. Det første du bør vite om serien er at serien føles veldig Batman ut. Har du sett de gamle filmene, spilt de gamle spillene eller lest tegneseriene, så er det akkurat dette her du kommer til å bli introdusert for, i hvert fall mot de siste sesongene. Serien er stappet full av easter eggs og navn som de fleste Batman-fans bør kunne. Og jeg har jo vært såpass dum at mens jeg har sett serien så har jeg søkt opp navnene og blitt bittelitt spoilet her og der, så ikke gjør det, by the way. Men serien er såpass god til å ta med de litt mindre kjente personene i serien som Falcone, Maroni, noen jeg ikke har lov til å si navnet på. Og siden serien handler mer om Gotham enn Batman, og at det er en serie som er såpass lang, så får vi mye lengre tid til å forstå disse ulike karakterene som er med i de nyeste filmene. Og jeg tror det egentlig forbedrer måten vi ser filmene og leser tegneseriene og spiller spillene. Jeg så Batman Begins for ikke så lenge siden, og jeg digger den filmen mye bedre etter at jeg så Gotham, for nå skjønte jeg mange av de andre store navnene som var i filmen. I'm Batman. Jeg synes også det er gøy å følge seriens hovedpersoner, som da er Jim Gordon og Harvey Bullock. Jim Gordon er litt sånn kjedelig og ordinær, mens Harvey Bullock har da veldig mye personlighet og er ganske gøy. Men selv om Jim Gordon ikke har den største personligheten, så synes jeg at han er en bra hovedkarakter for serien, og det passer resten av stilen. For selv om at Jim Gordon er litt sånn bland, så gjør det at alle andre karakterer blir satt i stjernelyset. I'm Batman. Og da kommer jeg til det beste med Gotham, og det er da skurkene. Det er hele grunnen til at man egentlig bør se Gotham. For Batman har så latterlig mange bra skurker, og det som er så gøy er at mange av dem er bare vanlige masterminds. Sesong 1 har ikke like mange bra skurker, men de har fortsatt såpass mange at de blir engasjert. Og etter sesong 2, så blir det bare helt crazy. Det er rett og slett det som holder serien oppe, og det som får meg motivert å fortsette å se. For hvem vet hvem som er neste episodes store skurk?
Noen er selvfølgelig bedre enn andre, men alle sammen passer godt dem, og det er bare gøy å se på. Og det siste jeg vil si er at serien krever litt av det, og da mener jeg ikke sånn Inception kult, men de krever at du skrur av hjernen litt, for det er mye her som bare ikke gir mening. Men på en gøy måte, selvfølgelig. Som jeg sa, så er sesong 1 litt mer vanlig, den har litt mye politikk i seg, og litt mye vanlig detektivgreier. Men sesong 2 og etter, da... Shit's about to go down, holy smokes. Så serien endrer tonefallet ganske raskt, og jeg liker litt det. Så hva kan jeg si? Hvis du liker Batman, så anbefaler jeg at du sjekker ut Gotham. Det er en serie jeg har begynt å bli veldig glad i. Og det er kanskje en serie jeg er verdt å se på nytt igjen en gang. Hvem vet? Hvis du har sett Gotham, eller hvis du har tenkt å se Gotham, gjerne kontakt meg og si hva du syns om han. Jeg har et kommentarfelt nede. Så ja, kjør på. Vi ses i en annen video. Dette var en kjapp liten chat om Gotham, fordi ingen andre gidder å snakke om serien, så derfor må jeg ta med den rollen. Kos dere videre i vinterferien hvis dere har det, og ha det bra.